For et par måneder siden så bestemte jeg meg for å slutte å drikke brus. Men nå er det på tide å begynne igjen. Det finnes i hovedsak to grunner til å la være å drikke brus. Det ene er at sukkerbrus inneholder veldig mye sukker, og det er jo ikke bra for helsa. Og det andre er at uansett om det inneholder sukker eller ikke, så skader den lave pH-en i brusen tannemaljen og er skadelig for tannhelsen. Jeg har jo alltid drukket sukkerfri brus, så det første argumentet var ikke noe viktig for meg. Men søsteren min, som er tannlege, hun sa til meg at Wasim, du skal ha disse tennene her i 40-50 år til, og du bør ta bedre vare på dem. Og da hørte jeg på henne og sluttet å drikke brus med en eneste gang. Da jeg sluttet å drikke brus, så hadde jeg egentlig ganske store forventninger til at helsa mi skulle bli mye bedre uten brus. Jeg skulle føle meg mer opplagt, mindre slapp, sove bedre, være mer uthvilt. Men etter å ha vært uten brus i nesten 3 måneder, så kan jeg si at ingenting har forandret seg. Bortsett fra én ting da. Og det er at uten brus så har livet mitt blitt ganske mye kjedeligere. Det har seg slik at jeg er jo ganske samvittighetsfull og prøver å leve så sunt som mulig. Har ikke så veldig mange laster. Jeg trener, prøver å spise sunt og variert. Og brus, det var på en måte den ene kosen jeg hadde. Jeg syntes det var utrolig hyggelig å sitte på kvelden i sofaen sammen med kona, se på TV, spise litt nøtter og ha litt kald brus ved siden av. Det ga meg livskvalitet. Og det er det som er poenget her. Det er selvfølgelig viktig å ha en sunn livsstil, ha sunne vaner. Men det betyr jo ikke så veldig mye hvis du ikke har noen livskvalitet. Vi mennesker, vi liker også å ha det godt, føle at vi har det godt, føle at vi er lykkelige, føle at vi trives. Så derfor så har jeg bestemt meg for å igjen, etter nesten 100 dager uten brus, begynne med brus igjen, men fortsatt bare sukkerfri brus, og ikke så veldig ofte. Kanskje bare i helgene eller en kveld i uka. Det vil være bra for tennene mine at jeg ikke drikker oftere enn det, og så vil det også være bra for livskvaliteten min, som jeg har lengtet sånn etter. Så da tror jeg at jeg bare skrur opp denne korken her, og foran dere tar min første slurk med brus på nesten 100 dager. Det smakte søtt. Ganske kraftig smak. Men forfriskende og deilig. Det var en liten oppdatering fra meg. Ha en fortsatt fin dag videre.